8, 8, klokkeslett, klokkeslett. Unnskyld, unnskyld, hva klokka? Hva klokka? Tusen takk, tusen takk. Klokka ett, klokka ett. Klokka to, klokka to. Klokka tre, klokka tre. Klokka fire, klokka fire. Klokka fem, klokka fem. Klokka seks, klokka seks. Klokka sju, klokka sju. Klokka åtte, klokka åtte. Klokka ni, klokka ni. Klokka ti, klokka ti. Klokka elleve, klokka elleve. Klokka tolv, klokka tolv. Ett minutt har 60 sekunder. Ett minutt har 60 sekunder. En time har 60 minutter. En time har 60 minutter. En dag har 24 timer. En dag har 24 timer.